Læreren går sakte mot Vilma. Nå er han helt ytterst på bassengkanten og bøyer seg ned mot henne. Han setter seg på huk. Øynene lyner av sinne. Han strekker langsomt ut en tatovert arm for å ta brillene hennes. Men Vilma tar plutselig et skritt tilbake og... Plask! Så detter svømmelæreren uti. Med fløyte, treningsstress og det hele. Han blir liggende og sprelle opp på noen gule badeballer før han kommer seg på bena. Vilma og Liv løper fort som svint opp den lille badetrappa. Mye lettere opp enn ned, rekker Vilma å tenke. Stopp! Roper den illsinte og klissvåte mannen etter dem. Det er ikke lov å løpe her! Jeg kommer til å ringe foreldrene deres og si hva slags møkkaunger dere er! Vilma og Liv løper hånd i hånd så fort de bare klarer uten å skli på det glatte gulvet. De er andpustne, våte og kalde når de springer rett på pappa og Mari ved garderobene. Neimen, hva gjør dere her? Spør pappa forundret. Leker dere gjemsel med svømmelæreren eller noe? Vilma er litt redd for at pappa skal bli sur. Hun vet at hun har vært ville Vilma igjen, og det er ikke alltid at det slår så godt an. Hun vet ikke riktig hva hun skal si. Men da begynner Liv å fortelle. Hun forklarer at det var svømmelæreren som var frekk, og ikke Vilma. At Vilma hadde gjort så godt hun kunne, og at svømmelæreren hadde vært ekkel og slem. Vilma hører på Livs forklaring og blir glad i magen. Tenk så kult at noen er på hennes lag. Her, på dette grusomme stedet. Jeg har lyst på kakao. Noen flere som vil ha? Spør Mari og ler etter at Liv er ferdig med å fortelle. Perfekt, sier Liv. Kakao er superbra mot blå lepper. Til nærmeste kafé! Vilma ser spørrende på pappa, som ser litt forvirret ut. Greit det, ungen min. Kakao blir bra.